Åh, den skrepa da. Hallo folkens, og hjertelig velkommen tilbake til en ny motorvlogg. I dag, dere, det drit lenge siden for en motorvlogg. Kameraet mitt falta når jeg trynet med monkeybiken. Hjelmfestet, altså, det røk. Og så har jeg ikke fått fikset det før nå, fordi jeg bestilte et nytt fra eBay. Og trodde at jeg måtte vente på det. Men så hadde jeg noe ekstra greier oppe, som jeg ikke visste om. Så nå har jeg i hvert fall fått fikset det. Så, yes! Back again with a new Mora-vlog. Nå skal jeg bare ned opp tanken litt før vi skal bort på Gimle, for jeg har blitt ganske mye bedre på hjulet siden forrige motorvlog, altså det må jeg bare si. Nå klarer jeg både å gire opp på hjulet, å gire ned på hjulet. Jeg klarer til og med å kjøre på hjulet med en hånd. Så det god stemning, og jeg tenkte å vise dere litt av det i dag, siden det en stund siden sist gang vi så hverandre. Jeg skulle jo egentlig ha motorvlogget, eller i hvert fall filmet fra kjøretimene med mellomtunga, men det har jo ikke blitt noe av, fordi kamera festet har vært av, men nå det på igjen. Jeg har faktisk bare én kjøretime igjen, jeg har langkjøringa. Jeg har klart teorien, den klarte jeg i går. I dag det lørdag 20... Jeg tror det lørdag 26. mai i dag. Så jeg klarte teorien i går. Jeg begynte å lese på torsdag, så tok jeg den på fredag. Så hvis dere i tvil på om dere klarer teorien, så går det fint å klare den på en dag. Det jeg gjorde var at jeg kjøpte teoritentamen med sånn kurs. Så bare kjørte jeg på med det en dag. Jeg gikk gjennom kurset en gang, og så tok jeg 30 sånne teoriprøver. Bestod faktisk alle sammen, altså. Det var ikke en gang jeg ikke bestod. Så det var faktisk veldig greit. Og så tok jeg teorien hos Vegvesenet, og så var det orden. Så bare var det ikke, altså. 4 liter, jeg tror jeg. Sånn. 61 kroner. Åh, fy faen. Vi prøver. Hæ? Jeg vet ikke hvor det kom fra. Åja, det var bilen. Det var Chris, jo. Det var Chris i bilen. Så, jeg har også en sånn der sprek liten sånn spleis.no-side. Det sånn der innsamlingsgreier. Jeg bare testet den ut. Men altså, de pengene jeg får inn der, det sånn der du kan velge å gi penger hvis du har lyst. Og de pengene går til motorsykkelappen. Fordi det koster litt penger. Men ja, jeg har fått inn 220 kroner, eller? Det 220 kroner mer enn jeg trodde, så det jeg veldig happy med. Så tusen takk til alle dere som har vært der. Link ligger i beskrivelsen. bit.ly/A2innsamling med stor A. Men link ligger også i beskrivelsen hvis dere har lyst til å titte litt på det. I morgen skal jeg gjøre noe dritgøy. Tremenningen min, Øyvind Strøm. Visste sikkert ikke at det var tremenningen min engang, hvis du ser den videoen her, Øyvind. Men han har en Lamborghini. Jeg klarer ikke å uttale Murcielago, jeg vet ikke hva søren er. Han er en Lamborghini i hvert fall, oransje, veldig, veldig fin. 750 hester. Noe rundt der. Var det Lars? 750 hester. Og han har sagt at den kan jeg få lov til å være med, og den kan jeg få kjøre da. Så jeg skal få prøvekjøre en Lamborghini i morgen. Og det skal jeg selvfølgelig få filmet. Jeg vet ikke om det blir med det kameraet her, eller det gamle. Det får tiden vise. Jeg skal spørre om han kan ta oss og filme litt med Arsjøs, han som sitter i siden av, altså Øyvind. Men ja, da blir det Lamborghini. Det bilvloggen sin, det. Og jeg har lært meg det, at man ikke skal kjøre i shorts og t-skjorte, så jeg har på meg genser og full bukse. Det den buksa jeg trynet med monkeybiken nå, dere ser kanskje det hull her. Se som det ryker. Den var litt close det. Ja. I stad også, når jeg kjørte hjem fra Frøya. Vi hadde fest i går. Kjørte hjem fra Frøya i dag. Så var det noen som bare hadde vikeplikt for meg. Bare pøsa på. Dret i meg liksom. Jeg bare pup. Han gadde ikke snuse det engang. Han gadde ikke gjøre noen ting. Jeg bare kjørte videre. Han hadde som ingenting. Nå er det bare å glede seg til wheelies. Ser dere hvor bra den er? Jeg har lært meg svinger. Oi. Ja, nå har jeg ikke varmet noe opp da. Men, som dere så. We got swings on point, bro.
Til dere som lurer, jeg har fortsatt ikke solgt KTM-en. Den ligger ute for salg hvis noen interested. Hvis dere vet om noen, del gjerne linken. Jeg legger linken I beskrivelsen der nå, jeg. Men jeg har sykt lyst til å kjøpe meg en Husky, Husqvarna TE50. Hvis jeg får solgt KTM-en. Jeg bare vil få solgt den. Jeg var bitterlitt av one-hander. Men jeg må bare få solgt KTM-en, så har jeg råd til Husky. I går når jeg kjørte, falt kjedet av tre ganger. Åh, den skrapa da! Her når jeg skrapa, så klarte jeg det blåste. Så jeg landet skjevt. Og hele bakskjermen flyttet seg 5 cm til venstre. Så jeg kjører med skjev bakskjerm. Men det går bra. Jeg har fått meg jobb også, hvis dere ikke visste det. Ja da, jeg har fått meg jobb. Jeg skal jobbe på Coop. Rett borte I høgget her. Og jeg må gjøre 12 nettkurs. Før mandag. I dag det lørdag. Og de tar 10 timer, tror jeg. 8-10 timer. Så det må jeg begynne på etterpå. Jeg gidder ikke akkurat nå, for nå kjører jeg. Men jeg har fått meg jobb, så... Det blir mye jobbing fremover, eller hele sommeren. Da skal jeg jobbe, hvertfall. Jeg skal jobbe 4 dager I uka. Og annenhver lørdag, ellers. Altså, på Coop. Jeg kan jo brått svippe bort om det etterpå, og vise dere. Jeg rett bort I øget her. Coop Extra Næringsrød. Nayrides Red. For å si det sånn, YouTube ikke... ...som det var før. Altså, I fjor, når Minecraft var stort, kunne jeg tjene bra, altså. Jeg bare sier det, da tjente jeg en grei del I måneden. Nå tjener jeg null, holdt jeg på å si, så å si. Det ikke mye. Som jeg alltid har sagt, det nok til en burn eller noe. To skrap igjen. Nei, det ikke så mye å tjene på YouTube, altså. Så dere som bare, å, du driver bare med YouTube og unner penger. Nei, det... Avkreftes. Avkreftes med en gang. Ikke mye penger I YouTube-en min, altså for å si det sånn. Sammen med den CSGO case-unboxing-greia jeg lagde. Alle bare, du gjør det bare for å finne penger. Blablabla. Men jeg fikk ikke noe penger for å lage den, så... Don't hate. Masturbate. Nei. Fysj. Nei, men jeg fikk 0 kroner for å lage den, så det... Det ikke noe vits å hate på den. Nei. Jeg lover egne meninger da, men jeg fikk ikke noe penger for den videoen. Og jeg får ikke noe penger for å kjøre på hjulet heller, for å si det sånn. Nå skal jeg faktisk bli XR Moto. Dem vært litt sånn, oi, oi, oi. Så dem... Skal vi se her nå. XR Moto har faktisk sendt meg en pakke. Jeg har ikke fått den enda, men jeg kan unboxe den når jeg får den. Det noen kjøreklær og noen greier, så det skal jeg bruke når jeg får mellomtung da. Skal jeg kjøre med XR Moto Klaus. Så thank you XR Moto, love you. Hvis dere ser denne videoen her... Jeg trenger kjøresko. I got no kjøresko. Og så etter hvert har jeg lyst på kjøredress. Men jeg er fornøyd med det jeg får. Jeg får ikke noe betalt for det heller, jeg får klær. Og så for å få dem må jeg bruke det I videoen da. Jeg må bare få balansen inn. Skal vi se her. Skal vi se her. Og så en coaster. Åh. Det var en fin coaster. Det var faktisk en av mine finere wheelies I det siste, det her altså. Eksamen sånn har jeg også, vet du, det derfor det har vært så lite I det siste. Fordi denne uka her hadde jeg 2 eksamener, norsk og nynorsk. Eller bokmål da, til dere haters. Bokmål og nynorsk. Det gikk veldig bra, tror jeg, så... Så det bare media.
eksamen igjen, det er... Sjette til 9. juni har jeg medieeksamen. Åh, penger! Wow! Det var enda mer penger. Der ser dere, man tjener penger på motor hver dag. 2 kroner. Sving. Jo da. Right.